Hallo! Kjente det? Fakus, kjente det. Velkommen til andre episode av Skjønte du podcast. Skjønte du? Hey! Applaus av folk! Ellers folkens, hvordan går det med dere? Har dere hatt det bra det siste, eller? Ja, jeg heter fremdeles Ams forresten. Det her er Ahmed. Og det her er Nasri. Yes. Hey. Ja, hvordan har uka det vært, helgen det vært? Jeg har hatt en veldig fin uke. Jeg føler meg uthvilt. Jeg holder på å si utslappet. Ja. Men ja. Jeg har vært på hytta for første gang. Vi ble akkurat ferdig med å bygge hytte. Wow. Eller ikke vi da, men foreldrene mine. Hvor? Det er trade secret, men nei, det er Gudbrandsdalen. Wow. Så det er liksom ved Hunderfossen og borti der da, opp på fjellet. Jeg er ikke så kjent i området til Keep It Real. Jeg vet ikke om dere så det, men på nyhetene for et par, to uker siden kanskje, så var det en bro som raste i Gudbrandsdalen. Det er den broa. Ja, det er den broa vi kjører på for å komme til hytta. Okay. Hvordan kom dere til hytta da? Vi må kjøre rundt. Men ja, så jeg har vært på hytta, gått tur i fjellet. Wow. Gikk 1,5 mil, og wow, mamma var veldig stolt av meg. Så ja. Sporty. Ja. Hva med deg, Ane? For det første så har jeg klippt meg. Vi kjørte promobilder, vi kjørte cover, vi kjørte everything, og så gikk jeg og klippte meg. Så vi kjenner meg igjen. Jeg er fortsatt samme karen som satt der forrige gang. Hva har jeg gjort siden sist? Jeg har vært og sett Top Gun etter så lenge. Så det hva synes du forresten? Jeg har ikke sett eneren. Hadde du? Nei. Har du sett The OG? Er du klar? No. Vet du hva er Top Gun? Nei, det er en film med Tom Cruise som kom ut på 80-tallet. Det ble mega... Okay. Det er pilotbrillene, alt det der liksom kommer derfra. Eller kommer ikke derfra, men det er der det ble populært. Yep. Det er veldig sånn sterk cultural... Og bomberjacketen og den stilen der. Ja. Okay, og så har de laget en ny film nå. Og vanligvis når du lager en ny film av en film som er så gammel, så er det trash, men den her var... Ja, jeg synes den var pretty good, og jeg har ikke sett eneren. Ja. Men det er første gang jeg ser en toer av en film, og det er scener av nummer en i filmen. På noen flashback type shit. Og det er rett og slett bare, det er som en fan-made movie. Så det var morsomt, men i sin helhet, jeg likte den, altså, enjoy it. Og det var veldig kinofilm, jeg er glad for at jeg så den på kino, altså. Absolutt. Jeg likte den veldig godt, det, altså. Jeg bare dro dit fordi jeg hadde jobbet på kino på den tiden, så jeg fikk gratis billetter, tenkte, fuck it, la meg gå og se den. Så gikk jeg og så den, og så var den... Var dope, ass. Jeg ble skikkelig skuffet, fordi her om dagen så jeg sånn reklame for Avatar. Mm. Så tenkte jeg liksom, åja, nå kommer Avatar 2 på kino. Mm. Og jeg ble skikkelig gassed. Nei, jeg kommer til december. Og jeg ble skikkelig gassed, sånn, jeg var gira, jeg skulle dra med vennene mine og se på Avatar og sånn. Ja. Og så ser jeg at det er relansering av den gamle filmen, som liksom er på kino i en begrenset periode. Ja. And that was very sad. Det er fordi toeren kommer i desember, så de lader opp til det. Ja, men det var litt... Det var litt trist, ass. Ja, jeg vil se den igjen, ass. Jeg sverger, det er en favorittfilmer. Men har de gjort noe med den, liksom? Finjustert den til nyere, høyere standard. Den nye kom til å bli helt sykt, da. For jeg husker, jeg dro jo og så den første i Arendal. Jeg visste ikke hva det var, for vi bare så en random film. Tenkte, fuck it, la oss gå inn, komme ut bare mindblown. Yep. Og det her var i 2009. Typ, ja. 2009, ja. Og nå kommer den nye versjonen ut, og du så bare teknikk. Du ser bare på, for eksempel, Ringenes herre til Rings of Power i dag. Hvor jævlig stor forskjell det er på det visuelle. Uff, yes. Det men vi må huske at det ikke alltid betyr kvalitet. Det er det som er greia. Nei, det er sant. All this gold. Men det er også, jeg kan appreciate en ting kun på grunn av det også. Hva har du gjort? Ja, nei, jeg vil gjerne fortelle hva jeg har gjort. Ja, det går bra med meg. Du har vært hjemme, Ja, jeg har vært hjemme. Jeg har hatt... jobbet i ukedagene, så dro jeg hjem til Arendal. Min bror skifte seg på lørdag. Oh. Han skifte seg på lørdag? Han skulle gifte seg på lørdag. Jeg var der på lørdag. Eller han giftet seg? Han giftet seg på lørdag. Ok, ja. Altså for et par dager. Kjære dus. Ja, big dus og belly. Ikke dus, ikke twin dus. Okay. Han er stor legende på Sørlandet. Okay. Ja, han er tvillingen din? Nei, eller broren min. Men jeg ligner på han ganske mye, så folk trodde det var meg. Du må vise meg billedet. Ja, jeg kan vise deg. Så big dus, han gifta seg, og det var veldig, veldig flott bryllup. Det var liksom, det var arabere der, afghanere der, somalere der, norske der, kompisene hans, alle de tingene. Alt var bare, det var bare en fantastisk... hedring av kjærlighet da. Wow, det høres ut som Karpe-konserten. Ja, det var beautiful. Vi spilte Karpe der, og jeg er blessed med å ha en veldig fin familie, og det var liksom, og familien til kona til lillebroren min var der,
Och liksom det var bara good times, all väldigt successful. Men jag måste fram och vaska dishes till klockan 5 på natten liksom. Det skulle bara mangla. Ja, jag vet inte om det skulle bara mangla, men ja. Ja, men det är family business och sånt där. Ja, det är family business, så jag är sliten att komma hem idag och bara är helt kört, men det är väldigt gött att kunna komma hit och få spela lite podd också. Ja. Det är en fin avslutning på uka. Absolut, faktisk. Absolut. Mycket att prata om också. Det har haft en innehållsrik uke. Vi kan starta med en av de stora eventen i norsk hiphop. Det er en rapgruppe som heter Undergrunn, som har vært ganske store nå en periode. Nå er to av medlemmene i den gruppa lagt hver sitt soloalbum og droppet de samtidig. De kjørte en sånn campaign eller sånn promogreie opp mot den, hvor det var sånn boxing mellom de to. Yep. Minte litt om den Kanye West graduation mot hvilket album var det? Curtis? Ja. Nej, var det Curtis? Det var Curtis, det var Curtis, ja. Och de körde lite den grejen där, bygga upp hype. Jag har hört mycket på bägge två. Först och främst vill jag säga att den marknadsföringen var dritkul. Har du sett den? Jag har sett något av det. Ja. Marknadsföringen startade ju bara sån ett par dagar för det slapp egentligen. Mm. Men jag ser inte för mig något annat, för jag känner Undergrunn är ju nästa Karpe, känner jag. Jag menar det. That's me. Ja. Men jag har hört både Jon Ranes sitt album som AKA UG Loverboy och Medici Marstein ett land. Sorry hvis jag säger det fel. AKA UG Marstein. Personligt så liker jag Jon Ranes UG Loverboy sitt album bäst. Men begge albumene er veldig, veldig fine. Jeg føler det er to kunstprosjekt i seg selv. UG Marstein har mye forskjellige beats, mye forskjellige vibber, mye forskjellige tekster, og veldig, det er liksom ikke noe sånn veldig rød tråd i det i forhold til Jon Ranes sitt album, da. Jon Ranes sitt album føler jeg litt mer personlig, går litt mer dypere inn i menn sine følelser og tanker og hvordan det er å elske noen og så videre og så videre. Så jeg ble jo veldig glad når jeg hørte Loverboy sitt album. Navnet sier jo seg selv egentlig. Certified Loverboy. Certified Loverboy. Men når jeg hørte det så ble jeg sånn, skulle ønske alle menn var som han, skulle ønske alle bare åpnet seg om følelsene sine. Så jeg gråt litt. Jeg gråt en skvett når jeg hørte det. Og det var så fint å kunne kjenne seg igjen i en kar sitt perspektiv. Absolutt. Så det var veldig fint. Og favorittsangen min er nok Bare oss. Eller Blåmann. Den er veldig fin. Og på Marstein sitt album, uten tvil, Frida Kahlo. Jævlig kult. Jævlig kult. Du følte logoet sitt med, eller? Ja, jeg gjorde det. Riktig. Men det var fordi at jeg i en periode nå hvor jeg veldig følsom. Så, ja. Det høst, og det mørkt ut, og det, jeg føler den. Men denne her føler jeg var for de fans. At de lager så mye musikk, først og fremst. Jeg må gi dem applaus for det. Og nummer to, når dere sjekker ut dette her, hele prosjektet i seg selv, legger dere låt for låt på deres spilliste, eller sjekker ut prosjektet fra start til slutt igjen, tatt ganger? Nei, jeg stoler ikke på folk som hører på et prosjekt i hulter til bulter. Nej, stå fra start til slutt, men legge til låter. Ja, 100%. Men du må høre det fra start til slutt. Jeg hørte bare Marstein sitt album, fikk ikke hørt Loverboy sitt. Jeg hadde mye å gjøre med Somali Wedding, så jeg har ikke fått tid til det enda, men jeg skal sjekke det ut. Men Marstein sitt synes jeg var... nå har jeg bare hørt på det en gang, front to back. Jeg synes liksom Castell har gjort en veldig god jobb. Jeg synes det var noen kule hooks på den, noen kule konsepter. Jeg har ikke hørt nok på en måte å gå ordentlig inn i lyricism bak der. Han hadde Ari feature på den. Riktig. Så jeg synes liksom, prosjekt-wise, så var det kanskje litt annerledes enn det jeg hadde forventet fra han. Sånn, sorry for at jeg avbryter deg, men det er det jeg synes var så fint også, fordi jeg føler begge albumene var veldig personlige på hver sin måte. Og jeg føler man blir mye mer kjent med de som mennesker, og oppveksten deres, og hva som skjer inn i hodene deres, da. Så jeg følte det var veldig personlig, selv om det var veldig upersonlig, hvis det gir mening. Ja. De er ganske mange i den gruppa, er det ikke det? Ja, de er vel 5-6 stykker. Det blir spennende å se om det kommer noen flere soloprosjekter over det. Og alle heter UG Santen, sant? UG Santen. UG Puss, UG Loverboy, UG Marstein.
Det er det jeg husker, ass. UG Cop Killer, UG Tax Fraud. De er seks. Fikk vi bekreftet her nå av en person med UG for L t-skjorte. Ja, det er UG merch. Bak kamera, UG for L. Jeg føler UG er en sånn type musikk som har en liksom kultur og wave bak seg, som kanskje er, som ikke helt har skjønt enda. Men jeg pleier å være sent på sånn. Så jeg trenger bare å... Jeg tror jeg skal prøve å dra på en konsert, prøve å liksom se dem live og de tingene der, og se om kanskje... Jeg så de på Bylarm, faktisk. De opptrådde begge albumene, både Loverboy og Marstein opptrådde begge to, på hver sin scene da, selvfølgelig, før albumet slapp. Yeah. Det var veldig fint, og jeg likte fremdeles Loverboy sin performance bedre, fordi det er mye mer personlig. Og han spiller gitar. Og gjør ting selv og sånn. Marstein hadde en ballerinadanser som danser bak ham. Ja, stemmer, Jeg synes det var litt flert. Men det er sant det du sier, at det er noe som skjer liksom rundt omkring med... ulike grupper som bare popper opp her og der, og det er en sånn wave som har startet. Du har liksom UG herfra, og så har du Venomous fra Trondheim. Hvem flere er det? Ja, Gassegutter som vi snakket om siste gang har plutselig dukket opp, og det er mange i de Ski Mask-gruppene også, er det ikke det? Alle de der Balenciaga, og de gjør jo store shows. Beethoven. Det er mye grupper der, dope. Det blir interessant å se hvordan ting utvikler seg med det greiene der, og se om det blir mange av de gruppene som går fra hverandre, og blir masse nye soloartister, eller what's gonna happen. Men, lettisk greie, jævlig lettisk greie, The Baby. Ja, han som stod til 500 billetter. Ja, så vi snakker om det foreldrene. Han er så jævlig taper at det er helt sjukt. Ok, tell me about it. Fyren droppet et album nå for litt siden, på fredag. På et av sporene så rapper han om at han hadde pult med Megan Thee Stallion dagen før han ble skutt i foten av Tory Lanez. Veldig weird flex. 2 år etterpå så skal han rappe om det. Super weird og bare jævlig. Og jeg føler at han kontinuerlig gjør sånn weird shit. Kanskje for å holde seg aktuell. For vi snakker om han nå, sant? Ingen av oss kan si en låt fra den nye albumen, men vi snakker om han fortsatt på grunn av det sånne ting som det her så jeg tror at han bare gjør mye av det bare for clout, men det er så jeg vet ikke hva det er med Megan Thee Stallion, men hun tar noen dårlige valg, ass. Hun henger med The Baby og Tory Lanez og alle de greiene. Imagine da, la oss si det scenariet, det greiene som skjedde. Tory Lanez, allegedly skyter Megan Thee Stallion i foten. Så hun er med en kar som har en gat på seg, som er liable av å skyte henne i foten. Alle har gat på seg i USA. Ikke California. Jo. Ikke California, det er dritstrenge gun laws i California. Men er det ikke, det? Ja, det er strenge gun laws. Okay. Hvertfall ikke rappere med caser og sånne ting, de kan hvertfall ikke bli gjennom det. Men folk rundt dem har det. Poenget med er at hun henger med Tory Lanez dagen etter, så har hun sex med The Baby, som er liksom kjent for, han har drept en kar. Han banket en fyr på Walmart. Men, han kastet ut sin pregnant dame på Instagram Live. Vent. Det her er før han kastet ut damen sin. Det her skjedde i 2020, skjønner du det? Ja, ok. Ja. Men uavhengig da. Dette her er mønster. Nei, men jeg mener at han har et mønster. Ja. Men han hadde drept en kar. Ja, det hadde han. På Walmart, var det ikke det? Jo, og så hadde han hoppet en kar også, hvor de filmet det. Karen er bare walking. Han er bare på, filmet det på Bowling Allen? Nei, bak en Louis Vuitton-shoppet, tror jeg. Ja, riktig. Han ligger der med buksa nede, og bare ligger der og er blød fra trynet, og det baby står over han og kødder man, fordi at han hadde hoppet han da. Men en artist fra byen han er fra. Poenget mitt er at Megan Thee Stallion er en gigantic artist. Av alle mennene hun kan indulge, og alle de mennene hun kan være med, så velger hun fucking Tory Lanez og The Baby, de to worst jævlene av alle sammen. Det er Hot Girl Summer, så det er, men det som er rart for meg, var ikke Meg og Tory sammen den perioden, slik jeg forstod det, så hang de sammen. Var ikke hun sammen med G-Eazy? Med? Megan Thee Stallion? Sammen med? G-Eazy? Nei, jeg vet ikke, altså. Hun har blitt passed around like crazy. Nei, hold kjeft, ikke snakse. Har hun ikke det? Jeg føler det. Her er greia. Bare den sommeren der, jeg kan ende 5 karer. Jesus tror jeg bare var en episode eller noe sånt, på Snap eller sånt. Ikke at det er noe galt i det. Men that's the facts of the case. Hun har ikke blitt passed around. Ikke passed around. Hun har bare revet karer. Fordi hun hadde lyst. Yes, hun hadde gjort det. But she was not passed around, okay? Nei. Det er fair enough. Nummer 1, jeg føler The Baby er off spotlighten en periode, og så kommer han tilbake med en bombe.
Han dropper en bombe på oss. Det alltid noe craziness. Det alltid noe som han har gjort eller sagt som blir tatt opp i medier. Og jeg synes han dropper en hit nå. Sjekket du ut låta? Skiva eller låta? Skiva og låta som han nevnte i. Låta hørte jeg, men ikke skiva. Ja. Det liksom en linje her og der, men når du sier så mye craziness, så blir noe av det tatt opp og blir satt i spotlight. Ja, Blags er jo ute etter å ha noe som får klikk, og som vi kan snakke om på Skjønte du podcast? Skjønte du podcast? Det er det jeg glad for. Skjønte du? Tory Lanez, The Baby, det de gutta her som lager headlines, da man kan prate om de her. 100%. Men man vet jo ingenting, man vet ikke lenger, fordi det skjer så mye greier, liksom. Plutselig så er det noen som dreper en kar der, og så er det noen som river en mab der, og så er det noen som river en kar der, og så er det noen som cheater med noen der. Er det for PR, eller er det ikke for... Jeg har aldri vært i forhold, jeg. Hvordan skal jeg cheate? Nei, aldri vært i forhold i mitt liv. Jeg har aldri vært forelsket heller, så... Da teknisk kan ikke cheate. Nei. Technically, I cannot cheat. Men du har datet Kari? Ja, over en... Kanskje mer lengst, det var 4 måneder. Ok, såpass. Så ja. Men ja, jeg skjønner ikke om ting er PR eller ikke PR lenger. Men egentlig, det har ikke så mye å si. Det har ikke så mye å si. Men det som er med USA, alle tenker bare på penger hele tiden. Ja, det er det de tenker på. Og kliks og likes og alle Det er faktisk en ting jeg har lagt merke til, etter å ha jobbet i musikkbransjen en liten periode, at det er, i hvert fall med amerikanere i musikkbransjen, det eneste de snakker om, det er seg selv og sine achievements. Ja. Føler jeg. Og hva de kan. Ja. De gir faen i noen andre, liksom. Men Amerika er ganske sykt, det er mye å snakke om. Jeg fikk en pannkake i burger. Hæ? Ikke, jeg sa ikke, det var en burger, men motherfucking pannkake inni. Du fanget med det? Nei, jo, det var crazy. Yeah, og det er ikke rart de snakker om seg selv hele tiden, de gjør crazy shit. Yeah. Her er det som er poenget mitt. Back to Megan Thee Stallion. Yes. Anyways. Liker du Megan Thee Stallion, for eksempel? Jeg fucker med henne, ass. Jeg hadde lyst til å grave ansiktet mitt inni toeren hennes på kadetten. Inni toeren? Like ja, this, like... That's crazy. That's crazy. Men det som er greia, er det at ok, så nå kommer Da Baby, ikke sant? Med nytt album. Ja. Og han skal liksom call ut Megan Thee Stallion for å ha ligget med henne, la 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 la. Men hvorfor kommer han med det her? Sier han det for å liksom unnskylde seg selv? Eller hvordan er det han sier det i låta? Husker du liksom? Altså, nei, jeg tror han fremstiller det som bare, du vet, bare for å skape en headline, liksom han sier, jeg tror Linda er et eller annet. Jeg fucked Megan Thee Stallion the day before the shooting, something like that. Ok, det er litt mer som... Ja. Det er bare lettis. Ja. Den shootingen er jo ikonik. Den hele dagen. Litt sånn Kanye-vibes. Kanye kunne gjort det samme sikkert. Men det bare, jeg bare synes det var corny å gjøre det 2 år etterpå. Liksom. Og nå er det liksom sånn, jeg føler den saken der har lagt seg litt. Og liksom. Men det virker som Tory går free da. Ja, streets er helt GTA. Ja, helt GTA. Apropos GTA. Å fy faen, for en segway. Apropos GTA. Syke GTA. Har du spilt GTA? Jeg har spilt GTA. Du har vokst opp på det, eller? Ja, faren min er stor gamer, holdt jeg på å si. Fett. Så jeg har vokst opp med gaming. Så nå er det jo slik at GTA 6 er jo et spill som veldig mange har ventet på, eller ventet lenge. På. Lenge. Vi må først få tak i PlayStation 5. Ja, jeg vet det. Men jeg har hentet den 2 ganger. Jeg har hentet den 2 ganger, og solgt den 2 ganger. Ja, jeg har hentet den, solgt den. Ja, det er kommet til 2020. Det er fortsatt demandet. Du hadde passet rett inn i USA, du tenker bare på penger. Ja. Nei, hør, jeg liker å ha hot shit, og jeg vil ha det nå, som jeg mener. Og det kommer til 2020, jeg skaffet det. Bro, siden da har jeg solgt den, kjøpt PC, solgt PC-en, og nå kjøpte jeg PS5 igjen, og fortsatt så kan jeg ikke finne det i butikken. Jeg må kjøpe det på Finn fra Scalpers, jeg må betale dem 7-8 tusen. Ja, det er det, altså. Jeg vet heller til det kommer i butikk. Ja, når er det skjer da? Det er en god stund til. Veldig lenge til. Men GTA 5, jeg husker, jeg spilte GTA 5 på videregående. Ja, 2013 kom det ut. 2013 kom det ut. Det var på PS3. Da var jeg 12 år gammel. Ja. Å, fy faen! Nei, jeg var 13-14 år. Og GTA 5 kom ut da i 2013 på PS3. Jeg gamet GTA 5 på PS3. Nå er jeg på PS5, og folk gamer fortsatt GTA 5. Ja, bare remakes og nye sånne greier. Ja, ser helt annerledes ut enn da det kom ut. Men ja, fordi det er jo det de gjør, men når var det det kom ut da? 2011? Nei. GTA 5 var 2013. Nei, jo, kan vi fact-checke det? Jeg kan, 100% stemmer. Jeg stod i kø for å få tak i den bitchen, okay. Det var CD-tiden. Jeg er litt confused egentlig, for jeg har prøvd å lese litt info om den leaken her. Det som har skjedd er jo at det har skjedd noen leaks. Vi har jo akkurat i februar så fikk vi confirma at liksom, okay, GTA 6 kommer. Og nå... Men ingen dato. Bare inshallah. Det er liksom, vi fikk konfirma at det er veldig, veldig, veldig tidlig i hele prosessen med å lage spillet, og så videre, og så videre. Fikk ikke noe særlig mer informasjon. Plutselig
18. september tror jeg det var, så er det noen som en eller annen kar som kaller seg Teapot Uber Hacker eller noe, Teapot Uber Hacker som har lika noe footage og liksom data fra fra Rockstar Games da, eller hva det heter for noe. Og det som han har gjort da, mest sannsynlig, er at han har latet som han er en IT-arbeider eller noe. Okay. Så han har liksom fått login og masse sensitiv informasjon fra Rockstar Games og bare lika hele skitten. Så han har liksom gått inn i systemet og hacka de. Og det samme gjorde han tydeligvis med Uber for en måned siden eller noe. Og han er 17 år gammel. Det er jo ikke gratis whips i et år. Han tok Uber i farma fra LA til New York. FBI og alle er jo involvert i den saken her. Men det er jo ikke confirmed om det var han kiden her som gjorde det. Men mest sannsynlig så er det jo det. Crazy. Men det jeg ikke skjønner er, fordi det sto liksom, ja, this is the biggest game leak in history. Ja, noe sånt. Men jeg skjønner ikke, hva er så jævlig big deal med det? Det som er så big deal, det liker ofte ting i gamingindustrien, upcoming games og sånt der. Ja. Men GTA 6, folk har ventet på det så lenge. Ja, hvis i 2013 kom det. Ja. Man tror at det var en dame, for eksempel. Det første damekarakteren man kan spille med. Men det er sånn informasjon som er. Men det som er at jeg visste at det skulle være at man kunne være en dame i spillet før den liken her. Så, ja. Hvordan visste du det? Hvis man er en dame... Jeg hadde hørt det. Det er ting som liker. Og ofte når jeg leser leaks, så vet jeg ikke om selskapet selv egentlig lar det skje. Eller om noen har hacket dem. Men det er det jeg sier med PR. Du vet aldri. Nei, men det virker som i det tilfellet her, virker det som de faktisk har blitt hacket. Altså. Ja. Fordi når FBI er blandet inn, og de har kjørt på. 100%. Og det er GTA 6 som er så anticipated. Jeg tror ikke de ville vise det på den måten der. Men helt ærlig, de burde sparke noen folk. Altså, fordi hvordan en 17-åring... Nei, det skjer, tror jeg. Og han har liksom latt som han er en IT-arbeider, så kommer han, ja, kan jeg få login din? Og så bare, ja, her, vær så god, gutten min. Nå vet vi ikke om det skjedde på akkurat den måten der. Men sånn, like man skal ikke undervurdere en 17-åring i 2022. Nei, også. Det er sant, det er veldig sant. Det er crazy at man kan spille som en dame, da. Men ja, hva er det som er så big deal med det? Som, for det første, GTA 5 kom ut i 2013. Folk har ventet på det i snart 10 år. Det pleier å komme ut 2-3 GTA-er per konsol før. Denne her har hatt 3 konsoler. Så folk har gamet det på PS3, PS4, PS5 to generasjoner siden. Jeg tror det var kodingen som hadde blitt droppet til spillet som gjør til at folk får inside information om den greiene. Så det er ikke bare de bildene vi så som er på en måte informasjon. Det er mye andre greier. Ok, de skal bruke den og den type koding, den og den type. Nå, jeg kan ikke gjøre uttrykkene her. Ja, sånn at folk her, liksom kan tashe greia. Ja, whatever. De kan gjøre alle det shit da. Så derfor... Så saksøker de dem for a whole lot of money. Nei, det er så at det skal komme sånn AI-NPCs i spillet. Eller det er bare den leaken sier da. Okay. Men at det kommer sånn Artificial Intelligence NPC. Oi. Så da kan du jo liksom interakte med NPC-ene i spillet sikkert. Wow. Ja, på en mye bedre måte enn bare sånn der... Ja. Og så bare løper de sånn der. Ja, banker de dritten ut da. Hva var en NPC igjen? En NPC er liksom noen i spillet som... Jeg tenkte på NFT, ja. Så husker du når du gikk på barneskolen? Husker du læreren din? Ja. Jeg føler det bare, når jeg ser tilbake på nå, så føler jeg bare læreren min var en NPC. Bare en del av mitt liv. 9-5 var det, på skolen var det. I privatlivet sitt kunne man sikkert interakte på en annen måte. Men ja, det er en NPC, så du kan liksom interakte med NPC-ene i spillet. Okay. Det er en helt ny dimensjon hvis man klarer å gjøre disse menneskene i spillet også på en måte en større del av det da. Jeg er hyped. Jeg vokste opp med GTA San Andreas. Ja. Runda det spillet der kanskje 13 ganger. Jeg husker første gangen fetteren min runda det før meg. Ja. Så sa han, når du er ferdig med det spillet, så kan du gå inn i alle hus. Jeg sverger alle bygninger, alt. Du kunne gå inn overalt. Overalt. Jævlig bra. OG Loke og CJ og Grove Street. Du sykler rundt til Grove Street. That shit was crazy. Det er lenge siden jeg gamet. Hvordan er det du sykler? Nei, hvordan er det du sykler? Du sånn her. Han startet på sykkelen. Jeg så en jævla lettis greie. Jeg kommer og går inn på Instagram. Jeg ser et bilde av freaking August Alsina, som er en R&B-sanger. Det er super. Det er han som hadde den der entanglement-greiene med Jada. Kan ikke du nyne på en sang fra han? Jeg bare har glemt det helt.
Yes. Den største sangen hans. Jeg tror han har, han har liksom kul musikk liksom. Det er Chris Brown, og det er like Chris Brown på en måte. Det er en fattig versjon. Ja, det var det jeg sa, det høres ut som first price versjon av Chris Brown. Men hvert fall det bildet han som står og poser inn i hjørnet sånn her i heisen med bloddekket ansikt. Og så har han en lang tekst under hvor han skriver et eller annet sånn der, at han hadde møtt på Tory Lanez, og han og Tory Lanez hadde Tory Lanez flytt på han da, og klinet han i trynet eller whatever da. Og, hva kalte han han? Han kalte han Five foot. Han kalte han en leprechaun. Han kalte han en leprechaun. Five foot four leprechaun. Ja, du sa det. Han hadde lagt ut et bilde hvor han står i heisen med blod i ansiktet. Og light skin poser med blod i ansiktet. Det var helt jævlig weird. Men i hvert fall, gav bare da. I etterkant, og så morsomt så er Tory Lanez la ut en master etterpå, hvor han sier, I've been in the studio the whole night, I haven't seen anybody. Nei, I'm trying to work on myself, skrev han. Ja. Okay, du vet, hvis en nigger avslutter my story med I'm trying to work on myself, den nigger did it. Yep. 10 ganger did it. Det er mange videoer av folk som står rundt omkring og filmer han, går inn og ut. Det er til og med interaction som førte til at de begynte å beefe, er at de går forbi hverandre med entouragen og hele pakka, og Tory prøver å dappe han, og August bare går forbi. Bare dappe? Skjønner du? Salut til han. Nei, dapping er jo hit på andre. På en litt mer bro-y måte. Yes. Og greia er bare at han mente, i etterkant så hadde de sagt det at det var på grunn av at under den Jada-greia så hadde Tory Lanez roastet ham på Quarantine Radio, Quarantine Radio. Så hadde han fucka mann da. Tory Lanez hadde fucka med August altså. Eller bare joka på det Jada-greiene da. Men August er den som tar seg nær av det. Ikke Will Smith. Hør på navnet hans da. Will Smith har jo vært å ta seg nær av det. Han klikker jo. Ja, det er Tory sa. Jeg føler han er nummer 100 på lista hvor han skal takke Tory nå for de greiene der. Nei, men jeg tror det var mer rett, jokes var mer rettet mot August enn mot Jada på en måte. Ja, riktig. At det er sånn, hvorfor dater du en washed up R&B singer? Liksom. Et eller annet sånt nå da. Ja, det der husker jeg. Oh my god. Og så han, August, han husker det. Han har hatt mental notice på det greiene der. Han møtte han igjen, han dapper han ikke opp. I can forgive, but Tory I will Lanez, never forget. Tory Lanez er jo, han er jo en short nigger, vet du. Har du sett håret hans? Oh my god. Ja, han så dum sånn der i Tyrkia, jeg hører det. Jeg skal ikke si noe, jeg kan bli cancelled for, så jeg skal ikke si det, men bare fortsatt. Når de passing sa til meg, du er den første som kom fra Tyrkia, men fucked up hele landet. men... Har du sett hairline i Tory Lanez? Ja, men den nye eller den gamle? Den gamle. Han var på Breakfast Club og ble roastet for det. De prøvde å ta kamera på hodet hans. Oh my god. Han gikk og bada. Det er evil. Ja. Hvis vi snakker om drama og de tingene der, Kardashians er ikke bare the biggest, og ikke bare the founding fathers av liksom den skandalige greia, men de er også de mest inventive. Hvert år er det nye greier som får folk til å snakke om det. Hvert år er det enda mer outrageous shit. Så gi oss en update på hva som skjer med familien Kardashian. Jeg trodde det var over, altså. For forrige gang så promoterte de med den siste sesongen. Ja, men du er late. Yep. Du er veldig late, fordi det som skjedde var at de hadde jo de var ferdige liksom. Og da jobbet de jo med Hulu i Family, eller hva den programmet, eller den selskapet heter. Hva er det heter? ETV, eller noe sånt nå. Og da var de jo ferdige der. Og så annonserte de jo at vi kommer med en sesong til. Første episode handler om Khloé for det meste, og Tristan. Khloé er hun som alle tror O.J. Simpson er datteren til. Riktig. Hun er datteren til O.J. Simpson. Nei, hun er ikke det. Hun er litt mørkere eller noe sånt enn de andre. Hun er litt støkkere, tror jeg. Nei, sorry, det skulle man ikke si. Men jo, det er det. Khloé er favorittsøsteren min. Men det som var at når hun fikk ungen sin True sammen med Tristan Thompson, som er basketballspiller, hvis du er basketballspiller, det er red flag. Yes, er det? Ja, det er red flag. På grunn av Tristan Thompson. Nei, men er det på grunn av at de cheater, liksom? Ja, basketballspillere cheater. Det er det eneste de gjør. The math doesn't add up på basketballspillere. Men jeg bare fucker. Jeg trodde det også. Hæ? At black men don't cheat. Det er cap. What? Men jeg skal ikke snakke noe mer om det, fordi da er det ferdig for meg. Vi tror på Kardashians. Så hun fikk barn med Tristan Thompson, som heter True. Og veldig ironisk navn at hun heter det. Men dagen før hun går into labor, så kommer det ut på nyhetene at Tristan Thompson har cheatet på henne. Dagen før hun skal inn på fødestua liksom. Så når hun er på fødestua med Tristan Thompson, ligger der og pusher for harde livet, så
har han akkurat cheetah på henne, og det er det eneste hun tenker på. Det kom ut da, det er ikke sikkert han akkurat hadde gjort det. Det kom ut. Så det kan gå til at Kris Jenner sa hey, hold up, vent to dager, så vi kan droppe den samtidig, så vi kan få ekstra hype. Yeah, yeah maybe, han, but I don't think that's it, fordi... Rage sa at det var hun som liket sextapen til hun, at hun hadde ringt Rage og forhandlet, sagt vi skal droppe den sånn. Ja, det der har jeg også hørt. Ja. Men, så det forundrer meg ikke at hun har prøvd den mot. I don't know. Kris Jenner er the biggest of all time når det kommer til sånn der orchestrating av kaos. Så nå da, så er det en ny sesong, og i første episode så starter det liksom med at Khloé er litt sånn fra seg. Og jeg, jeg synes så synd på henne. Og nå skal hun få, eller fordi hun har hatt litt sånn vil ikke ha barn igjen da, fordi at hun er redd for at det skal gå gærent, eller tror ikke kroppen hennes er helt i stand til å få et til barn. Ja. Mm. Så de skal jo ha surrogat. Og så surrogat er når du tar egget til moren, og sædcella til faren, putter det inn i et menneske. Oh, shit. Og en kvinne som bærer, en kvinne som bærer fram barnet da. Okay. Og det har de gjort. Mm. Og det er Tristan da som har encouraged til å gjøre dette her. Og Khloé har vært sånn, ok, da gjør vi det. Fordi det etter enten... at han cheater på henne. Ja. Nei. Hun gikk fra han med en gang og var sånn, this is not gonna happen. Ja. Men det som er greia er det at hun vil heller ha barn med samme pappa enn å ha barn med en til pappa, liksom. Det er det mest retarded shit I've ever heard. Veldig. Å, fy faen. Jeg skjønner henne. La meg gå tilbake til Kieran og bare gå og få en kid til men, med han. Men ok, hadde dere sett på The Kardashians, så hadde dere skjønt. Da hadde dere forstått. Men hva er det for at okay, barnet dem skal få et... Bare hør. Og så skal de ha surrogat. Og så, når de har funnet surrogat og fiksa skitten, så kommer det fram i lyset at Tristan allerede har barn som venter. Fy faen! Han har gjort en annen dame gravid samtidig, så han får to barn samtidig med to forskjellige damer. Ja, men hun må jo forvente det når han har cheatet på henne allerede. Hun skal få en kid til meg. Jeg hadde ikke gått tilbake til han. Nei, of course. Eller fortjener du det? Men du forsvarer jo det. Jeg forsvarer det ikke, men det som er greia er det at han har encouraged henne til at ja, vi må få en til barn, og jeg er her for deg, og jeg elsker deg, og vi skal gifte oss, og jeg skal aldri gjøre det her mot deg igjen, og bare vært sånn veldig... Og det man holdt på i, litt seriøst, han har prøvd å få henne tilbake i mange år, det er snakk om et og et halvt, to år, har han prøvd å få henne tilbake, hun har vært sånn, nei. Og så når hun plutselig begynner å åpne opp for han, at liksom, å, vi skal få barn sammen med surrogat, så fucker han opp igjen. Uflaks, med uflaks. Ja. Uheldig skal jeg si. Jeg skjønner ikke når det er denne personen som bærer barnet for dem, så har de jo ikke sex. Nei, de sexer ikke, nei. Nei, så er de, har han vært utro da, på en måte? Han hadde allerede smashet surrogatmora. Det er det groveste. Men det er jo ikke det at hun er lei seg fordi han cheata. Nei. Men det som er greia er at det akkurat det samme som skjedde med den første fødselen kommer til å skje igjen på en måte. Yeah. Mm. History repeats itself. That's why I've never had a boyfriend, because you can't trust men. Ja, men jeg kan... Ja, du har ikke noe å si på det, ikke sant? Nei, altså... Exactly. Jeg mener at menn er til å stole på. Ja, noen av de i hvert fall. Hvis du hadde vært en skyttegrav, jeg hadde stolt på en brother før jeg hadde stolt på en siste. Ja. Det er bra at du er med på det. Du har en entertainment vinkel på det, du blir med på det. Ja, men blessings. Men du kan si hva som helst, så jeg kommer til å være med på det. Nei, nydelig det. Ja. Hva kalte du en person som bærer unge for dem? Surrogat. Yes, og det visste jeg ikke hva var for to år siden. Da jeg så at Kim og Jay fikk en unge, og så tenkte jeg, hæ, men hun har ikke vært gravid i det siste. Og så sa hun, nei, det er noen andre som har bært unge for dem. Da skjønte jeg hvordan det funket. Men det er ikke lov i Norge. Det er ikke lov i Norge, så hvis du vil ha surrogat da, så tror jeg du kan gjøre det i utlandet, men det koster jo masse penger. Hvis du tar for eksempel egget dine, og spermen din, blander det inn i en random dame, er det noe av den random dama som blir med på? Nei, hun bare bærer den. Men det er det, fordi nå, da skal jeg komme en syk ting. Husker dere forrige episode snakket om hun dama i Florida, som het Tupac Shakur? Ja. Nå har jeg lest en enda sykere ting, fordi amerikanere er så jævlig syke i hodet. Men det her er jo litt sånn, det her er litt rart, fordi tydeligvis da, så er det et kjærestepar, ikke sant? Mm. De har fått et barn sammen, og
moren i forholdet, eller hun som, eller ja, moren, basically, hun ikke i stand til å bære fram et til barn. Akkurat sånn som Chloe. Ok. Så, de har bestemt seg for at, ah, vi bruker surrogat. Mm. Men det de har gjort at de har brukt moren, de har, altså det en sønn, og moren til han bærer fram barnet deres. Så, det, broren, det blir broren hans og kiden hans. Ja, men fordi det jo ikke, det jo ikke, det her i Utah i USA. Ja. Sånn at de har jo ikke hatt, de har ikke hatt sex. Nei. Det var det første jeg tenkte på. Jeg sverger. De har ikke hatt sex. Ja. Men det som greia at de, at moren bærer fram barnet til sønnen sin som surrogat. Det var next level, da. Det er next level. Jeg husker at det var lov lenger. I Danmark så er det lov med surrogat. Riktig. Og der er det sånn at du kan gå inn som en kar. Du kan gå inn i sædbanken, levere sæden din, så at noen kan bruke sæden din for å, for å liksom bære fram et barn, da, for eksempel. Når ble det lov i Danmark? Og du får en bag for det. Ja, ja, og så får du cash for det. Og det som har skjedd er, for eksempel... Men får du cash per kid, og sånn, sånn også? I don't know. Du må få provisjon for anyways, basen lenger. Og hvor stor den er, det som kan skje, da, hvis du er et lesbisk par, da, for eksempel, som ikke kan gjøre sånn her, nei, så går du inn... Hva var det de ikke kunne gjøre? Så går du... Så drar du, så drar du til, for eksempel, sædbanken, og så får du det inn i kroppen, ikke sant? Og det som har skjedd da i Danmark, det er det at det har vært så mye innavel på grunn av det. Oh. Fordi at man liksom får barn med familiemedlemmer, og, selv om man ikke vet det helt da. Nei. Men det er, derfor, det er en av grunnene til at det ikke er lovlig i Norge. Mm. Så det, det går jo under incest, men er det incest når moren bærer fram barnet, selv om det ikke er hennes DNA? Eller selv om det ikke er hennes egg? Jeg vet ikke, ass. Surrogat og incest er ikke bra, bare i Game of Thrones. Nei, bare i Game of Thrones. Bare Game of Thrones. Men on to a topic som ikke er Kardashians, som er litt interessant også, og det er at godeste Stormzy har droppet en musikkvideo. Han droppet en musikkvideo her om dagen. Nei, jeg tuller. Som var helt, videoen var helt crazy. Jep. Den heter Mel Made Me Do It, var det ikke? Mel Made Me Do It, ja. Og låta var dope. Det var en, det var en mye disser mot, mot Chip. Mm. Chip er en annen britisk rapper, som er liksom en legendar, egentlig en legendarisk rapper, rapper som har, er kjent for å være super lyrical og skyte musikkvideoen sine på sånne der bensinstasjoner. Men kan du recap oss litt? Fordi jeg har ikke hørt på Stormzy siden 2000. Yeah, I'm the wrong guy, I'm the wrong guy to go in på den. Neste gang når vi har med Mari, så skal han break it down for dere hvordan det her virker. Ja, vær så snill. Men låta var veldig kul. Han hadde med Mourinho i musikkvideoen. Hadde med... What the fuck? Jose Mourinho. Du vet ikke om Jose Mourinho? Nei. Ja, men jeg skjønner det du... Nei, det skjønner jeg ikke. Hvem er det? Det er en veldig legendarisk fotballtrener. Ja. Det hørtes ut som en fotballkar. Ja, legende, liksom, en av de beste av all time. For hvem? Nå er han for Roma, men han har vært for United, han har vært for Chelsea, han har vært for mange klubber. Okay. Han vant Champions League med Porto, han er crazy. Liksom. Han er iconic i Storbritannia. Fotball, yes, yes. Og han var i musikkvideoen, og Usain Bolt var i musikkvideoen, og det var, bare, han, det var en stjernespeng, og Dave, og det var Little Sims. Men det høres jo nesten ut som at det er en låt for et eller annet. Nei, jeg tror ikke det var det. Er det bare en låt? Jeg tror han hadde droppet et nytt prosjekt, egentlig. Ja. Mm. Det var en moment, og alle sjekket den ut. Nå var det forrige Stormzy-prosjektet var. Veldig, ja, det er to år siden, i hvert fall. Hvilken var det? Det var det med den med Own It, med Ed Sheeran, og den med Her, nei, alle de her låtene. Det er Heavy Is The... Hvordan er den der sangen, den musikkvideoen hvor han står på ved, utenfor London Eye, og så står han på Cambridge. Nei, hva er det helt nå? Ja, stemmer det. Han har helt vilde videoer. Han har sluppet noe siden det. Vossibop var vel på Heavy Is The Head. My brothers don't die, we just yes. Er det siste prosjektet hans? Det er forrige prosjektet hans, ja. Oh. Så, ja, det er en stund siden. Han var sammen med Maya Yama. Ja, hun er radio host, er hun ikke? Jeg lurer på om kanskje hun er den fineste dame i verden, ass. Ja, hun er veldig, veldig fin. Oh my lord. Hun er veldig fin. Han fumbled the bag der, ja. Ugly ass nedgang der, som kommer aldri fortalte. Hadde du rivet? Definitely. Okay. Ja, og Miami er, oh my lord, oh my lord. Jeg hadde rivet jeg også, for jeg skal klive, ass. Du hadde rivet? Jeg hadde rivet, ass. That's crazy. Like this, eller hva tenker du? Like this. Oh, shit. Følger du sånne damer på Instagram? Jeg følger Miami, men ikke, jeg følger ikke random damer, egentlig. Nei, jeg sluttet med det for noen år siden. Nå kommer du til å gå på Instagram min og finne masse random damer. Ja, ja, ja. Men jeg sluttet med det for noen år siden, for å putte tanker og energi i sånne damer som du... mest sannsynlig ikke kommer til å ende opp med det første, så er ikke det bare tar for mye energi og press, altså. Jeg kjører med det.
Jeg føler ikke så mye kjendiser generelt. Jeg føler fotballspillere og rappere. Det er bedre det. Det gjør deg unhappy. Du følger Mourinho, og så følger du Kendrick Lamar. Yes. Ja. Jeg følger Arsenal-spilleren, liksom. Jeg følger ikke så mye sånn kjendiser. Men, og jeg litt enig der at etter hvert så kan det være litt, det litt mye. Det mange inntrykk. Så når du åpner en telefon der, og du skal gå gjennom alt det greiene der, og så ser du bare masse. Og så jeg tror jeg det gjør et eller annet med hjernen din, og ser liksom en livsstil som, som ikke er vanlig. Jeg privat, tror det. Jeg kan ikke bevise det, men jeg tror det. Ja, jeg merker det, ja. Så jeg merket det ikke før, men nå som jeg begynte å bli litt mer conscious på måten hjernen min tar opp ting, da, generelt. Mm. Så har jeg merket at det er ikke er en good feel. Samme med nei, kommentarfelt. Vet du hva? Jeg liker å følge liksom folk som har mye penger. Ja. Fordi da kan jeg manifestere at jeg selv kommer til å ha en mansion. Jeg skal ha en mansion. Ja, ja. Jeg skal ha private jet. Det trodde jeg også igjen da jeg var 22. Når du er 30 og du finner ut at a life ain't like that. Men jeg heter Ams, du heter passning. Ja. Så ja. Penger, det er, ikke, det er mer looks jeg tenkte på. Ja. Wealth. Ja. Damer som ser ut som Barbie-figurer på en måte, som er vi også, ja, vi også følte det greiene vi var på hennes alder. Riktig. Så jeg mener, da var det annet, men etter hvert, du kom til å merke at det sliter på hjernen din også etter hvert. Så nå er du sånn, nå må jeg finne meg kone og få meg barn og gifte meg. Nei, det finnes en middle ground. Nei, men jeg har 100% jeg har tenkt på det. Ikke at det haster og sånt som det, men jeg merker at den neste delen av livet mitt inneholder å finne den personen jeg ønsker å etablere et liv med og jobbe med 100%. Det er koselig. Men en grown ass nigger også. What do I look like for meg så utenfor gamle etter jeg er for meg 40 år gammel? Ja. Det går ikke. Det går jo, ikke. Men det jeg ser for meg... Nå må jeg begynne å jobbe. Nå må jeg begynne å prøve å finne meg en wife og gjøre de greiene her, skjønner du mener? Ja. Become an honorable black man like Obama. Skal du også det? Skulle du også bli en ærlig på black man like Obama? Give me 10 years. Give me 10 years. En dag er definitivt det målet. Men la oss move over til Canada nå. Ja. Til Toronto. Nærmere. Nav, a.k.a. the first brown boy to ever make it. Ja. Nav, faktisk Nav. Yes, jeg faktisk Nav. Er det første låta du tenker på? Er det første Nav-låta du tenker på? Ja. Jeg tenkte på den med Travis. Det var da jeg ble kjent med Nav. Hvilken? Beavs in the Trap. Det var den hukket der. Er det på det? In the leader. Riktig. Men i hvert fall da, Nav har droppet et prosjekt nå. Han har vært off i par år nå, eller han har ikke droppet et prosjekt på i hvert fall 2 år, tror jeg. Ja. Og han droppet sitt prosjekt nå, som er ganske kult. Mm. Og han fjernet, han gjorde et intervju, hvor han forklarte at han fjernet Drake-verset fra albumet sitt. Drake-låta. Drake-låta, ja. Så det var ikke en låt som er på den som han hadde vers på. Han fjernet hele den låta. Først så tenkte jeg at det var helt, hvordan kan man fjerne et Drake-vers på en måte? Det gjør at albumet ditt blir sett og hørt av så mange flere. Men så forklarte han i et intervju som ga ganske mye mening. Han sa til nummer 1, først og fremst så følte han ikke låta helt. Ja. Han syntes det kunne bli bedre. Ja. Og nummer 2, så mente han at det kan ta fokuset fra albumet og prosjektet til at folk sjekker ut den. Ja. Og hvis den er trash, så bare hopper de over, som jeg mener. Ja. Han har et poeng der, altså hvis det er en big feature. For eksempel da, med Marstein-kjøret da. Mm. En feature, Arif. Vet du hvor mange som hopper rett til Arif-låta? Jeg må keep it real. Hadde ikke vært for at jeg satt på bussen i 4 timer til Arendal og måtte og ville høre gjennom hele Shiba, for jeg skulle snakke om det, så hadde jeg hoppet til den jeg så først. Mm. Men nå var jo den, det var cool liksom, det var ikke helt, jeg synes ikke det, jeg synes det egentlig var en av de svakere låtene på albumet. Tror du det her er en god middle ground, og fjerne features som Kanye gjorde første gangen med Life of Pablo, så du kan ikke bare gå rett på låtene og høre hvem som er på dem. Det står bare titel, det står ikke hvem som er featuring, hverken i titelen på låta, eller på featuring-delen. Jeg synes det er dritnøys når folk gjør det. Men hvis det er stor nok, da. Det sier hvor stor Drake faktisk er, da. Når du ikke vil ha han med på albumet, fordi at det kommer til å ta bort fokuset fra prosjektet. Samtidig tenkte jeg stor risiko. Hva vet han om han får en Drake-feature til? Han er sikkert så confident, og de er fra samme by. Jeg tror det bare var fordi det er en moment. Skjønner du mener? Det er litt sånn som, hvis man skulle si, det er litt sånn som, så man bare tenker, hvem er det som er liksom, hvem er det som er heftig up and coming nå? Det er litt som det skulle vært en Tyr og Arif collab da, sant? Og så hadde de lagd en låt, og så var den låta litt mid. Da burde du ikke droppe den, for det momentet med de to kommer til å være en big deal da. Drake har jo hoppet på låtene til mange som jeg ikke har peiling på hvem er. Og så har du begynt å sjekke han ut. Men Nav er jo ikke på det nivået der. Nei, han er jo over. Over, langt over det. Langt over. Men at han... Han er signet av EXO. Han er signet av The Weeknd. Han er kanskje fjerde største artist. Og EXO Records. Yes. Hva gjør han til The Weeknd egentlig? Hæ? Jeg lurer på hva han gjør om han og The Weeknd. Har de laget musikk sammen? Price on my head, got a price on my head. Flere også. Nei, det var mange Weeknd features. Nei, er det ikke bare den? Nei, flere. Hvilken da? Nei, jeg kommer ikke på noe, men første mixtapen til Nav, han har en der.
uavhengig av det, of course, han får weekend features, men nav på weekend prosjekter, det hører du ingenting om. Det hører du ikke. Men han trenger et vers, nav er ikke den han ringer på en måte. Ja, det går den veien, men ikke andre veien. Ja. Nei. Men det fordi The Weeknd sine prosjekter er liksom, han pleier å ha mye features, tenker jeg. Han hadde liksom, nei, men hvis han først har features, så er det litt sånn out of the ordinary. Ja. Han hadde liksom Lil Wayne og, hva heter han, han der som spiller i Dum og Dummere? Jim Carrey. Jim Carrey. Han hadde Jim Carrey ja, som feature, det. Og Lil Wayne, liksom, og stemmer. Det var det. Jim Carrey bare snakket det, sikkert. Ja, han hadde sånn interlude-aktig. Yeah. Wale hadde det samme med Seinfeld, husker du det? Seinfeld, jeg snakket om det albumet som droppet samtidig som Gunna droppet den der. Yeah. Og Gunna outsold Weeknd. Og de begynte å poste numbers fra Kenya og fra Australia om at de går number one i de landene der. Men så gikk det number two til Gunna. Ja, stemmer det. Weeknd gikk number two til Gunna. Der skjønte du at det floppet til helvete. Mm. Men igjen... Men The Weeknd har gått litt sånn her i popularitet. Han pika noe jævlig, og så har det bare gått sagt i... Nei, motsatt, bro. Han er... Ed Sheeran er nummer en på Spotify, og så er The Weeknd nummer to. Jeg tror jeg bare ikke liker musikk, sånn musikkstilen han lager, sånn jeg mener. Men jeg ikke, det respekterer jeg, akkurat som jeg ikke liker UK. Men det kan vi snakke om en annen gang. Ja. Jeg liker Weeknd veldig. Han er i min topp fem, kanskje. Off alle rap slash pop-rap. Jeg har alltid fucka med Weeknd. Som faen. Ja. Men det er bare siste tiden hvor liksom, ja, det har vært sånn shaky. Eller ikke mer Starbog-greier, ikke mer før der. Ja. Siste tiden, men han har tidløs musikk. Jeg skal ikke lyve, han har tidløs musikk. Ja. Men jo, sjekk ut. Weeknd eller Bruno Mars, men han har mest tidløs musikk av de to. Weeknd, bro. Weeknd. Ja. Han endret pop-type, rap-type. Skjønner man i den der pop-R&B-greia. Han endret, ja. Very dark and mysterious, sadomasochistisk R&B. Sado what? Men jo, sjekk ut NAV-prosjektet. Jeg kan ikke stave det. Og morsom memory om NAV. Mm. Når han droppet Perfect Timing med Metro, ja. så hadde jeg besøk av en dame, litt chilleren, kicken hit, og så hørte jeg på prosjektet fra start til slutt, etter kanskje en halvtime syren, skulle du ikke bytte sang snart. Så han er... Alle låtene er helt like ut, jeg husker. Men alle låtene slapper også, da. Det var faktisk, det var jævlig bra. Metro klikket på den skiva der. Alle album som Metro har laget, som har vært sånn, han har lukt hele skiva, om det er 21 Savage, Savage Mode, greiene. Summer Walker. Introduksjonen min til 21. Det var hjemme hos meg, året er 2016. Hva skal du si til meg, Metro dropper album i år? Uff, vi har gas som fanns i dag. Det var ikke Metro som lagde albumet til Summer Walker, det var London. Riktig, Metro dropper album, hans passning er gas som fanns, han sier Metro Boomin dropper album i år, nei, i morgen, og så sier han, faen, det er en dritwack rapper, han heter 21 Savage. Ja, det husker jeg. Jeg sverger. Hvem sa det? Det var før Savage Mode. Dette var lenge før folk hadde hørt om... Du vet, ears ahead, Niggas. Du synes han var 21 og average? Jeg synes han bare var... Ja, basically. Det var jeg, bare husker, jeg husker jeg hørte flowen og bare tenkte sånn... Jeg catcher ikke den flowen der. Det var før nå Savage Mode, han, før X, før alt det der. Nå er han en av favorittene mine, liksom. Nå er han en av... 21 Savage. Han er så vild, han. It's a knife. It's a knife, eh? Young Savage, why you trapping so, so hard? Hey. Why you got a 12-car garage? Men en ting som er også... lettest er det at du vet, 21 Savage har jo hatt, husker du 21 Savage holdt det der, han var sammen med Amber Rose og holdt det der skiltet hvor det stod I'm a hoe, eller I'm a hoe too. Ja, han gikk, ok, Amber Rose hadde en sånn parade i LA som heter Slut Walk, som er sånn typ sånn der, er det når du har på den svære wiggen? Jeg vet da, pokken, jeg tror ikke de har på seg så mye, og de men greia er at de har en parade da, hvor de liksom skal, og det er typ sånn der, man skal kjempe mot establishment og forskjellsbehandling av kvinner og seksualiteten til kvinner skal være fri og de tingene her da. Og så går motherfucking 21 Savage med skilt hvor det står I'm a hoe, bare. Og ingen har roast ham for det. Jo, han fikk mye roast, men han klarte å komme seg unna. Bro, måten han har kommet seg unna på, jeg husker ikke. Han bare addresset det ikke. Ja, han kom seg unna fordi han er en kar. Og han er britisk også. Ja, det var faen meg. Ja, han er faen meg brita, han. Vi vurderte. Faktisk, 21 Savage er min favoritt UK rapper. Ja. 21 Savage er min favoritt UK rapper også. Han er hardest, han er from the ends. Når du hører på UK, hører du på 21 eller Pop Smoke? Ja, godt spørsmål. New York Drill? Jeg hører... Apropos drill, faen meg så dere Rolling Loud-greiene, eller de fjernet tre drill-artister fra Rolling Loud New York. Riktig. Fordi at ordføreren mente at niggas kom til ghetto hverandre. Gi background-storyen også. Det her har vært en greie i New York lenge, hvor mayoren i New York har snakket om å banne drill-musikk fra streaming-plattformen. Så jeg vet ikke hvordan det ville vært mulig, men i New York så ville de ikke kunne publisere eller streame drill-musikk. Jeg tror de bare tenkte å kvele det ved å liksom ikke spille på radio. De får ingen shows, gjør alt det greiene der. Så folk... Blackliste på en måte. Ja, men problematikken der er at det blir bare mer populært når de gjør det. Punkmusikk, alle disse sjangerne her som har vært, hvor folk har sagt det her er devil's work der og sånn, så blir de alltid jævlig populære. Og i New York, men tingen er at i New York har de hatt ekstremt mye problemer med gjengviolence, og nå mange av de drill-låtene er direkte
det er liksom sånn, de snakker om min gjeng, din gjeng, sånne ting. Ja. To dager etterpå så er det en eller annen uskyldig kid på 14 år som blir skutt av en eller annen sjømenner. Så det er jo på en måte, det årsaken til at de må ha disse samtalene sånn her, er fordi at de ser aggravation i tekstene som fører til direkte drap, da. At den sier... we wedded han, we killed han, we smoked han, we smoking on, bla bla bla, pack, det er greiene her. Liksom, liksom Chicago er eller var mye før. Yes, og det begynner New York å se en bølge av nå. Mm. Og det er sånn, en ting er hvis jeg disser deg, men en annen ting er når jeg danser i musikkvideoen om å faen meg pisse på graven til kompisen min som døde for 2 uker siden. Mm. Ja. Og, og refererer til han med navn, og deg med navn, og sjømenner. Og så plutselig så står han her og der, og så har du snakket med en dead homie, og så må jeg drepe deg. Men det er litt stupid at de skal banne en sjanger, liksom, fordi man, det er jo ikke bare drill. Det er jo mange, mange generasjoner med musikk som har snakket om å gette hverandre og skyte hverandre og voldta hverandre og Molly up in her, all up in her champagne, she don't even know it liksom. Men det som er tingen er at mange av de her, drill har ikke noe motpart. Hiphop har jo en motpart som er conscious rap, som er woke, som er, så det er mange forskjellige typer greier, men drill, den subgenren er violent, så det er jo det som er tingen, den er jo den ond sirkel. Hvis det ikke er violent, så slapper det ikke. Hvis det ikke er, og hvis det ikke slapper, så er det ingen som vil høre på det. Nei. Og hvis du slapper for hardt, så kommer faen meg Torv og putter deg i djelene, eller ordførende og stopper konserten din. Det var mye gun violence i Atlanta, apropos det. Det var mye gun violence i Atlanta de siste. Mm. Så tweetet 21 at det her må ta slutt. Ja. Så var det noen som retweetet assen hans, og skrev, spin the block twice like they in a way to park, spørsmålstein. Og så sa han, det er bare en låt som er laget for entertainment, må du ta det så seriøst. Så jeg vet ikke hva vi skal tro på, hva som er sant, hva som ikke er sant, men at the end of the day, all PR er ikke god PR. I baptized more niggas in a reverend. Det var faen meg crazy. Ja, men han er syke linjer. Ja, og det hele kommentarfeltet var bare straight linjer om å drepe folk direkte. Osama bin Laden sign this shit. Ja. Herregud, jeg tror jeg bor i Norge. Har du hørt om Lil Tay Osama? Han rapper fra, jeg tror han er fra Chicago. Nei. Du vil høre på han før han blir lagt opp, for det kommer ikke være lenge til. Ok. Men, han er, men jeg så et intervju med han for litt siden også, han er gæren i hodet, men musikken er skamhard. Mhm. Og Lil TJ spilte også på Rolling Loud. Når du ser Lil TJ, tenker du på drill-delen hans? Nei. Eller tenker du på R&B-greiene? Pop-rap og de tingene der? Nei, jeg tenker alt i alt, egentlig. Ja, ja. Men Lil TJ spilte på det greiene. Han, første konserten hans tilbake, tror jeg. Han, og han så fine ut, liksom. Han ble skutt for 2 måneder siden. Men han hadde på seg skuskervest, så det? Han hadde på seg skuskervest, ja, og han og Hybrid, altså, ok. A Boogie, Lil TJ, 2 rappere fra New York, som begge to har kjørt den synger-rapper-stilen, den der fashion... A Boogie var først, han er på en måte OG-en hans. Men begge to er veldig suksessfull, og de to har 2 forskjellige gjenger som heter på hverandre. Highbridge, gruppa til A Boogie, har nå blitt anklagd for å være de som skjøt Lil TJ. Så Lil TJ lagde en freestyle over Many Men-biten, jævlig wack freestyle, liksom snakket om det greiene der, da. Og så var det han, hva heter han jævlen for Highbridge som vi snakket om? Dan Q. Jeg tror det var riktig, altså. Ok, hvis det er feil, så I'm sorry, men jeg tror han heter Dunk You. Han er en av de rapperne fra gjengen til A Boogie, som svarte tilbake med en diss-låt, hvor han snakket om sånn... Det var pretty hard, altså. Den heter sånn I Don't Know, eller et eller annet sånt. Riktig. Hvor han snakket om at vi har ikke peiling på hvem det er, da. Nei, nei. Men problematikken der, da, jeg så en academic, sånn lang livestream, hvor han drev å snakke om at vi må bare slutte å snikre på oss selv. Du står og snakker om han står og snakker om deg. Politiet sitter og tar notater. Så fort dere bare gjør en move, så er begge to i jail. Og så hvis A Boogie og Lil TJ går i jail, så betyr det at det er kanskje 30-40 mennesker på hver side som blir påvirket av det. Hvis ikke mer. Ja. For Lil TJ er ganske stor nå. Ganske stor. Så det er det som er synd med hele den greia der, at det er jo bare, det er bare young black men som enten dreper eller putter en annen young black man i jail. Og jeg gleder meg til neste prosjekt til A Boogie, altså. Ja, han har ikke droppet på veldig lenge, eller hva hans neste move er på en måte. Jeg håper bare det der greiene der, at ikke man ser på nyheten i morgen, at jeg blir dev. Liksom. Nå holder det. Ja. Nå trenger ikke flere folk å dø. Ja. Før det er på tide. Ja. Ja. Til det kommer en eldre bølge, og de dør naturlig, er det det du mener? Jeg synes det er en bedre måte å dø på. Oppfordring fra Skjønte du podcast til rappere over hele verden. Dø naturlig. Consciousness. Natural death. Ja. It's the beautiful. Most beautiful thing. Takk til alle lytterne som følger med. Takk til alle kommentarene. Det er gøy at folk interakter og de tingene der. Om det er noe dere har lyst til at vi skal prate om, prate mer om, noe dere vil dele, trenger noen perspektivs på, så er det bare å kommentere det, enten på YouTube eller... Ja, vi svarer på alt. Ja. Jeg leser det, jeg ser dere også. Ja. Jeg ser dere, jeg også. Så tusen takk for alle som følger med. Det var episode 2 av Motherfucking Rap. It's a rap. It's a motherfucking rap. It's a rap.